du har solen i mitt mål. Og jeg vet hvor veien går ut mot havet, der drømmer blir samme, og vinden gir svar. Hei, det så fint å ha det sånn, der vi vandrer hånd i hånd ut mot havet, til stranden. Slit med regninga og renta, og meninga forsvinner I det vi gjør. Og vi må over mang en liten avgrunn, og ofte på ei falleferdig bru. Ingen så god som du da. Og ta bare
sleng i deg uroen opp meg. All sammen. Oh, I don't know why she's leaving or why she's got it going. Yeah, she's got her reasons, but I just don't wanna know. It's for 24 years I'm a living, then she's gone. She rallies. Alice, who the fuck is Alice? 24 years waiting for a show. Their omissions, deep in the ball. And she said, I know how to help. She told her help. She said, no, Alice is gone, but I'm still here. And I've been waiting for 24 years. And the people in the scene disappeared. Eller som en kamerat av meg sier, hvis du har bodd 24 år ved siden av en dame og ikke har tørt å si at du har hypp på, eller tørt å vise det på, da kan du jamme ha det så godt. For det jo det sangen handler om. Han går og sturer og sturer og kikker og holder på, vet du. Sier det rett ut. Får ja eller nei? Jentene liker sånt. Per kaller det deg. Låter jeg vel egentlig Be My Guest Tonight. En kjæring på en restaurant Men hun var gift med en fra Holmestrand Jeg spurte kjæringa om det gikk an Og hun var bigamist I kveld Vi danset tett, både hot og svin Så om jeg hadde på seg giftering Men denne ringen gjorde ingenting For hun var bigamist I kveld Ja, hun var så pen I lilla buksedress I terrilén Hun røyker mentol sigarett Og bar på støvletta I handlemmet Jeg drakk opp karaføl med rosévin Men kjæringa tok på seg pelsen sin Så tog vi bybussen til hybelen min Og hun var bigamist I kveld Ja, da-da-da-da-da
sjef i Terjelen. Hun røyker med en tol sigarett og bar på støvlet der i handlen. Med gubben sparker hardt i døra ni. மறந்த மனிதனுக்கு மிருகம் என்று பெயர் சிரி